arrivo a entrer contributo dersom de restriksjoner en søster fotfølgende noterer alt jeg gjør og sier. Det duger som en vareis som blir av stille. Jeg ligger på sofaen, klarer ikke å stå og vaske meg i pusseltender. Spiser ikke, gråter. Redd for alt, redd for resten av livet. Tot. Jeg vil lukke øynene og sove, eller dø. Det mye inspirasjon og depresjon. Alle tanker som satt fast inne skal gå ut. Risikeres, tas fra hverandre og brukes. Settes sammen igjen og lager nytt. Før medisinen var det å skape selve livet. Jo mer jeg gjorde, jo mer dukket opp i hodet. Jeg måtte stoppe. Jeg holdt på å bli gal. Bensin på bålet ved å ta. Mindre ideer. Mer. Klarere. Ingenting er for lite. Alt er vesentlig. Alle opplysninger. Jeg sjuker. Suger inn. Og jeg planter grøftekanten. Synd feil. Sammensveise. Sammensføyer. Fra gammelt av hele. Hva har gjort? Tanken går i 120. Jeg må finne svaret, finne ting. Jeg gir ikke skyld før jeg finner det. Jeg klarer ikke på grensene. Alt er like viktig. Pul leve. Premien i mobilen. Gå og gå. Det er det eneste jeg kan gjøre for å holde tanken min bare borte. Tunnelsyn. Ikke hud i denne føttene. Veier bare halvparten. Gå. Hvor lenge kan du gå før kroppen kollapser? Fem mann på slep og prøver å stoppe meg. Ingen tanker igjen. Medisin. En fjerner alt på meg. Det som er bra med å bli gjort. Jeg er i ferd med å forsvinne. Legen dreper meg. Han er en mordig. Må det være sånn at jeg alltid må legge lov på meg? At jeg må ha det ubehagelig for at andre skal ha behagelig? Jeg er for mye for andre. Kanskje er jeg for mye for meg selv. Thank you.
Snatcher. Snatcher. Snatcher.